Han gjorde livet et for en stakkars nordmann. Han eide ingen skam, sprengte grenser med brask og brann. Den eneste feilen det var, han var ikke nordmann, han var fra Holland. Vi husker 1503 var en mulig å gå på det. Du tror vi at det gikk an, men han klarte det han. Han vokste opp i Puttershop, der var det ganske mye stål. For familien der drev en bar, og Case, han var ikke vikar. Han jobbet hele dagen, og kunne fort gå lei denne plagen. Men da var det kjekt å kunne si, jeg går på trening og lærer å bli. Han la oss hodet verk, han var alt for sterk for de norske gutta. Vi husker 1503 var en mulig å gå på det. Du tror vi at det gikk an, men han klar. Han ga oss hodeverk, han var alt for sterk for de norske gutta. Vi husker 1503 var en mulig.